manuskript til den, men jeg tror ikke jeg tør på å ta med den nå. Men det er mulig at Gunnar Roald Kvam kommer til å fullføre det i forbindelse med Lende-styret. Eller så, ja, så var det at jeg begynte å snakke, holde kosserier i radio, og når jeg hadde holdt en del der, så vet jeg ikke hvordan det hadde som en staben fikk av det, en som heter Mening og Mangt og Mye, det er den. Og der er både de kosseriene, morgenkosseriene, og en del epister ellers som jeg hadde skrevet, som jeg samlet der. Det var, ja. Men jeg burde kanskje fortelle der at jeg var, da hadde jeg jo for lenge siden begynt å snakke radio. Jeg vet ikke om jeg skal bryte av med disse bøkene med å, jeg fant nettopp i går kveld, jeg har lett så lenge efter dette, det første manuskriptet til foredrag i radio. De holdt mye foredrag før, belærende foredrag, så jeg hadde bedt om å få 20 minutter, men jeg fikk et svar fra Oslo at jeg er satt der med 30 minutter. Jeg skulle nemlig reise på et sånn økumenisk møte i Danmark med deltaker fra hele verden. Og det var like etter at Hitler var kommet til makten. Så de hadde lagt den ned Tyskland som mulig. Så det var på Fanø. Det er altså ikke langt ifra Tyskland. Det var kanskje en liten tanke med det at de skulle komme, liksom, ikke ertene opp, men det ble faktisk det, for det var et meget spennende møte. Det var med de hadde utnettet en ny biskop, erkebiskop eller noe sånt i Tyskland. En som var tyskvennlig, altså hitlervennlig, og så var det de gamle kirkefolket, de holdt på den opprinnelige valgte. Og der kom fly ekstra med folk ifra, det var meget dramatisk det. Og jeg skulle være ungdomsrepresentant fra Norge, sammen med sønnen til en sogneprest i Bergen, som heter Klavenes. Vi to reiste på ungdomskonferansen som vi holdt samtidig. Og på grunnlag av det skulle jeg holde det foredrag. Jeg var litt nervøs på forhånd at hvordan skal jeg klare å få holde på igjen. Og det foredraget er faktisk på 14 sånne tette sider, maskinskrevne sider, så det var en hel lite bok bare det. Jeg kom til å ta det med faktisk talt i, for det har en viss interesse der, i den neste boken som jeg kommer til å gi ut, som kanskje kommer neste år, som jeg har begynt på. Og jeg kan jo gjerne vise disse manuskriptene. Når jeg skal lage en bok, så er det en svær affære. Her ligger jo en del av utkastene og det som er ferdig av manuskript, men det er ikke mer enn, det er ikke halvparten engang med det som jeg må. Så det er masse forberedelser til en bok. Hvis noen tror det går lett, så er det ikke alltid så. Men det var nok så lett med de, for jeg fulgte stadig med dagbøkene. Så man her må jeg lage på en helt annen måte. Så ja, jeg nevnte det fordi at jeg da begynte mer og mer å komme inn i NRK på den måten. Ikke som jobb, altså, men at jeg fikk lettere for å holde kosserier. Og da ble denne gitt ut mangt meninger og mangt og mye. Og der er jeg et av bildet av meg på baksiden, naturligvis. Men det var forlag som ville ha det. Så er det at jeg finner på når jeg var 71 år og reiser på Interrail. Og da var jeg jo pensjonist. Og da ble når jeg reiste der, så tenkte jeg, må vi benytte tiden til et eller annet? Skal jeg lage noe sånn og høre om kringkasteren er interessert i å få sånne brotstykker, eller skal jeg lage en bok, eller hva skal jeg gjøre, eller avisartikkel som skal gå som føljetong. Men det endte med at den ble gitt ut som bok, og der har vi den, Pensionist på Interrail. Og de som leser den synes jeg er ganske morsom, og det synes jeg selv også forresten. Men det er ikke så mye å få igjen av den. Og så er det da
Ja, så skrev jeg en del artikler i Aftenbladet om, på dialekt. Det var noen stykker som alternerte og skrev sånne Stavanger dialektstykker. Og når det var gjort, så tenkte jeg det var jo ikke dumt å trykke de. Og det gjorde vi i forbindelse med Lendefondet. Og vi har faktisk skrevet utgitt i samarbeid med Lars og Lendes Minnefond og forfatteren. Og han Kåre Johannesen, han har lagt en masse morsomme tegninger der. Og den kjente vi litt på også. Det var ikke så mye, men den gangen fikk vi tre-fire banker til å kjøpe en del, sånn at det ble noe overskudd. Det var ikke så veldig mye, men i hvert fall 7,500 kom der inn til fondet der på den måten. Og det er litt artig med det forsiden der med Wesenlund. Det var jo godt, jeg vet ikke om han likte det så godt. Ja, det har ikke greie på om han gjorde, men han har jo sans for reklame, han også. Men jeg er redd han tenkte, kanskje jeg burde jo betalt litt for å få lov til å ha han med. Men det er en annen historie, han har ikke bedt om det. Man har ikke fått det heller. Det var den. Så går vi over til det som har med Stavanger å gjøre direkte. Du må vente litt, det er en lyd på oss. Oi, stopper du nå? Og så løser han. Så det var jo godt bestemt i det rette øyeblikk. Så bare legge ned igjen, så bare fortsett på akkurat. Ja, så... Så går jeg over til det som har mer med Stavanger å gjøre direkte. Og for jeg kom på at det er så mye å fortelle der, i forbindelse med både det ene og det andre. Alle disse originalene som har vært dit, det er ikke bare Lende som har vært originaler, det har vært en masse andre. Og da lagde denne bok som jeg ga navnet Stavangers rariteter. Og der gjorde vi også en finansoperasjon, ikke meg, men jeg kom på... Jeg tenkte at disse her Varmestuens venner kunne ha bruk for det, at de er med på å gi den ut, ikke nok at de har noe økonomisk ansvar, men at de selger, og så får de inntekten av det. Og det forunderlige var at det var stor interesse, fordi de sa ikke nei når han Evald gikk rundt og spurte firmaer, så tegnte de seg for ganske store oppgaver, så det er den største opplaget en bok har hatt som jeg har skrevet. Det er ikke sånn rent på landsbasis, men i alle fall til å være. Så de fikk, de hadde bortimot 100,000 som de har fått på grunn av det initiativet der. Så det synes jeg, og der må jeg må nesten vise det forsiden der, det var det han Jokumsen, redaktør Jokumsen i Målboposten. For jeg skrev om Målboposten. Jeg hadde, mens enda Henry Imsland levde, så fikk han til å fortelle om, eller han skrev det ned til meg, historien om Målboposten, som første artikkel der i den boken. Så den er jeg glad for. Det er så mange rare ting der, jeg kan fortelle om Treskosøren og Sandpall og alle disse gamle originalene, Falemann. Det var en utrolig mengde som... Men det var liksom på en annen måte enn Lars Lende, for han hadde liksom en mening med det. Disse her var mer originale, for de var løgne. Og Tastamann, jeg har et bilde av Tastamann, og han der Albert oppå Olgård, som var en flittig gjest i Stavanger, han hadde vondt i beinet, så han gikk litt rart. Han gikk rundt i redaksjonen, og han skulle fortelle nytt. Liksom han skulle kanskje tjene noen kroner på at han hadde nyheter. Noe lignende var det med Tastamann, og han spodde være han. Og han er de kjente. Men her er mange ting ellers, og det er den hunden Nero, og den gamle mannen som står der, det er veldig... Det er ikke for å anbefale bogene, sier det, men for det var ikke så mange igjen av det, men det er ting som blir oppbevart på den måten når det kommer i en bog.